I guess on that dagger now, I'm calling down. Who has the dagger? Power dead though. Yeah. I'm so poor. Hvordan funker Omnislash med Grimstalker Kult? Det spør jeg vanskelig, ass. Ja, det er bare sånn. Føles ut som en interaction som fort kan bli litt rar, da, for å si det sånn. Og så ser jeg meg ikke klar til dette her. Nei, jeg får ikke testa det. Nei, det er en grunn. Å, jeg satte på disco litt. Ja, ok. Han har veil og hud. Ravage. Are we going in here? Hard center. That's probably all the time. Oh, my. Wow. Oi, den er litt skjev den der. It's halfling here. Nå er en Unstoppable Force Necros her. Gulp. Oi, der var enemy team. Ja. Tiny kommer tilbake, Tiny kommer, Tiny kommer. Det er en ending fight! It never stops! Silence her. Nå må jeg til å vente. Smell sexy. Dude, why is Pudge on the enemy team? Meant to be. What am I gonna do? Oh my god. Ja, hun har fått sånn hint. Steady grace. Hvorfor kom bare han? Jeg tenkte jeg er på 20 vekk sånn, kanskje. Tenkte vi veldig mange kills. Vi fant på da, er det kanskje noe ting? PL jobba i den fighten middag, har du sett. Han PL, han er grep. Han må vi ha til å råde. Vi må bare følge etter tegnet. Keep dust, very important. Dust, oh ja. Rippet. We have different, can we go fight?
eller 13 på fel. Shit. This guy's a gamer. Effortlessly. Min. Faen for noe auto-attack, da mas. Har du TP, yeah. Topp? Yeah. For next tip is here we can go. Ja, du burde TP her nede. That was kind of cringe, man. Let my work continue. As I will it. Well, now. It's too slow, maybe. The line is true. I'm dead. What? So we begin. Jag coilar där och så står han där. Why would I coil? Are you monkey? Can you stop picking coil? Holy shit. I smoke an ult when I spawn. I see where this goes. I insist. Memory serves. Scatter grow ball. Okay. Nej, just. Nej, jag tar den. It was always such. Excuse me. Can we smoke here? Yeah. Can we smoke? You wanna go with Pio? Give me the thing. Okay, TP top if you find fight. Meant to be. 5. Meant to be. Gankert I den virkelige verden. Altså flippel altså. Nice. I set my brush. Don't worry guys, they have anti-mage. Effortlessly. Willingly. At last. Well now. Jag kan till och med antipage in I pack. Han hade kan last pick. Jag hade last pick. Steady grass. Hur står det med? Wait early. Oj oj. Rainbow dust. Nytt shotten. As I planned. Okay. Well, now. No. Agents. Forward. Exit. I insist.
pissed. Yeah. Man elsker Veil når vi har så mye burst magic. With dripping brush. Få bokse kjøp da. Bokse. It was always... Box, box, box. Bokse er jo... God of Dota. Han var faktisk God of Hondota. Hondota? Hota. Ja. Han var den beste spilleren i Hondor han spilte. Se. Ja. Det var ny for meg. Altså ikke når han startet spillet, men liksom når han var... kom på liksom pro team. Oh boy. So we begin. Shit, det er så jævlig bare bones med penger her. This way. Fuck Shard er bra på meg det gjennom her da. Before the first damage. Åh, baby. Welcome to Miami. Man oh man, I'm level 3. I have no mana or no mana, but I'm living the high life. As I will it. Meant to be. Okay, Bursal. Uten tvein. Go smoke with Tiny. Steady grace. Unburdened. What? Moving. The fuck? Yep. Oh, hi. As if they could stop me. All right. Oh my god, boom up, thank you. Be careful, watch my rage, hold. I insist. Silence on top of. Huge fucking curse. And curse nurse. Oh, jeg var redd på helske. Ja, jeg var redd på helske. Litt for lenge der. Oh shit. Okay, sanking. Hva ser du på, Oreski? No, sanking in my lane. Okay. Var det sanking i deres game også som gjør det litt sånn questionable ting? Nei, det var bare... han overledes ut. Og så klarer han å få kill likevel! What are the fuck? What's smoking? I set my brush, but I'm worth so much. Skal vi bare, skal han farme en moonshard? Oh my god, hva er det som skjer? Kan ikke man kjøpe en par items? Det er lovlig. Ja, hvis han bare kjøper BKB, så game er over, liksom, tror jeg. I see where this goes. What? Hva er det som er interessant? Hjelp, bot. Run all you like. Vilus. I smoke and carry. Yes. Oi, driver du blokkecamp da? Skjønner ikke, jeg får ikke bare gå og ende. Wanna smoke, guys? When the Wyvern spawn? Well, now... Our enemies deserve an audience. Ja, jeg går det på. Let's get some kills, then I go rush. Did I block it? So we begin. I will break and they have this knife. Oi! Oh my god, at that
sanking den här första stunden. It's faktiskt forward. Fine. Hade jul så, men har bara räddat just. Well, now. Jag har förträga jul. Det var någon måte å hoppe inn da, så vi fikk sosa. Eller at jeg gjør denne tegnen. Ja, det er jo ganske viktig at tegnen får velge targetet sitt. Ok. Altså, play. Den sa ikke komme. Det er spørsmål, seng. I'm gonna buy that. I'm gonna buy all my... We'll play Mongol and Sharp. Then you have to like small children and watch anime. I'm sorry? This way now. Hva har du ikke skjønt? Ingenting. As if they could stop me. So... What we do now? As I will it. I set my brush. Set. The enemy's middle tower has fallen. Well now. At last. More! More death! A dominant performance. Two innocent lives taken. That all you have. Memory serves. Moving. I insist. I think they have more. Yes. Steady grace. I see where this goes. Before the ink sets. No more than me. Just Manavoid cooldown. As I planned. A dominant performance. I paint my way. The ink tide rises. Bow before. Nothing wasted. With dripping brush. Yes. Double envy screw here. Yeah, why thing is on Google? Ja, du får gå først. Jeg skal ikke gå inn og bli vann over nå. Jeg skal bare... I send you some words, Mr. Viber. You are good warder, yes? Slipper jeg å gjøre det? I set my brush. Er det fakta bootskid opp, småligvis? Hallo, hvordan fikk jeg ikke ha faceshift? Right. Nå var jeg død. Vi er all fikk død. Jeg vet at jeg senker ikke langt enn alle denne. Så det kommer opp. Jeg vet ikke hvordan vi har faceshift her, da vi sikkert. Men ja, vi burde nok sette wards der når vi er i første der. Ja, det var kjekt. Han blinker i hver runde. Det har vært spicy. Det var hver runde egentlig. Ja, han hadde wards her.
Yeah. As befits Maya, it was always so. Before the ink sets. Smoking up a caravan on the line, Douglas. Trisset. Effortlessly. Oh, hush. I see where this goes. You burned well, two months to happen, Sentry. Oh, can't do this. Can't do this. Yes, that's why you buy a month. As expected. Dire have fortified their towers. Top tower memory serves. I wonder 110 uten buyback. I think maybe we need some bakeries. Ikke bort det, vi trenger bare å... Ikke han blir... Eller loaden på sånn. Ja, tiny trolley om item sånn. I can't do that now. So trap, track, kill the wave, I can cut next. Just to... The line is true. Ja, this is fun. Oh, that's a choice, Mr. Doctor. For vi mister ikke noe mer enn Vidrex da, i hvert fall. Okay. Jo, mister Viver. Og... Ja, fortsatt må stikke den ikke. As if they could stop me. As I planned. Kan ikke kjøpe backup og fjell, det er returnet. Rusha opp han. I set my brush. Han skal sikkert ikke gå banner, eller han skal gå sånn eggs eller noe. Well, now. Oh, han har kua peker med på tegnet. Han gjorde det nå, han gjorde det ikke et sekund. Contest Roche. It was always Yes.
I mean, that's a space created in my book. Denne kjøge ødelegger waves opp. Vision der. Jeg skal være så vanskelig på en item choices. Dine? Nei, jeg har en tiny mid som nekter ikke på VKB når de har bare melee damage. Samme som game artist da. Midleder min nekter ikke på VKB, og carry min nekter ikke på VKB. Hvorfor har ikke folk lyst på VKB? Det er jo så deilig at dem. Jeg spiller det greedy, de klarer ikke å... Det er jo bare free kills-knappen da. Oi, helvete. Du trykker bare på den, så kan du ikke dø. Jeg er allergisk mot VKB. Absolution, så... For det gjør ikke damage. Ja, men det gjør jo det. That's where you're wrong. Les på statsa, bitch. Read them and weep. Ja, men når du har agility, så gjør det ikke sånn. Ja, nei, nei, jeg vet. Det var bare... Fast jo. Jeg skjønner, folk er så greedy i item process. What the fuck, du? Alright. De er så kule, de trenger ikke på VK. Det er så skummelt at Tiny kjøper BKB components så han ikke har buyback. Men han selv bottler og won, så har han buyback. Nei, nok til BKB. De har en ward her. Det er våre tier. Så... forsiktig ved den. Jeg tenker Sultan Wonden kan koste oss gamet, for han har ikke VKB. Det er helt sykt. Ja, det er det som skal vi gjøre. Kan vi chill på Trosh until we have BKB? Just wait until he has the BKB. Tar Illyrun da, før Antel. Her hadde han truset. Har vi jo checkt Cliff? Going. Okay. I paint my way. Fine. Oh, we have BKB and horn on Tiny. One horn will do the damage trying. I am so fucking scared. Effortlessly. Jeg må gå og finne dem. Hei. That's a bursted fucking bash! Oh my god, det er mulig. Åh, sikkert jeg ikke. Ja, det var bare jeg som bare backer. Det var skje. Ingen problem. Bare eggs. Eggs, ok. Nei, du har ikke det. That's a good kill. He's cutting wave, so we don't have wave. Nothing wasted. Yeah, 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 I'm just telling you. As I planned. I set my brush. Bro, har du bare ikke satt over vision, eller? Any clue? I ask because right now you're making it look like snakes.
I see where this goes. Det var som blir curse en, hvertfall. Hvem som blir curse? Ja. Nei, det var ikke feins. Nice! Skal vi finne ikke PL Abyssal, liksom for å kjøpe skade inn når han ikke har slått? Well. Da plotter han på her. Skal jeg bare kjøpe BKP? Oh shit. Har jeg det? Ikke har jeg det. Jeg vil ha engs da, så jeg kan bare engs. Please don't time to reset. Oh, I'm sorry. Full panic. B-b-b-brawl. You willingly destroyed the enemy's bottom tower. Kill this guy, big kill. Steady grace. Han er inne her. Hallo, Mr. Herman. Ok, jeg er der. Jeg forkert. Ok, da. Eject! Eject! Helt her nå. No. Get wrecked. Into the predict. And the safe escape, just like that. Holy shit, get wrecked. Smiley face. It's just a game. Oh! Just buy the glimmer kit? Åh, den gjør sånn der! Men da mener jeg big man a problem. I'm silenced for anger. Nei, jeg ikke. That's fucking... profit. Age is out. Han, gi en power force. Oi! I cannot use it, bliet. Ja, ja. Det har ikke du... It is what it is. Har 2 minutter på å bare vekke meg. What? Fjernet ikke. Alt this. This way now. Willingly. The enemy's top tower is falling. I don't think we can do this without Mr. or something. As expected. Yes.
I want to tip him so bad. I want to do it. I paint my way. Smartly face. Okay. Fan, har han villat ska han ha den då? Sandkongen. Kolsken. Hvor bra er Mindbreaker på folk som ikke er sånn mad high-speed attackers, da? So Rex, the game is pretty intense. Ja, oh, that's fine. Har den igjen, da? Nei. Da har den. Yes. As I plan. Well, now. This is factually correct, but you know. With dripping brush. Yes. What? All right. Man, this Ursa is kind of pegiga. Level 28 er litt nice for time off. Fan, den er ikke rundt, ass. Ah, det er fighting, ass. Massiv damage er det ikke snakk om nå. Mega lame. Og en kompis. Ekte Antimage og kompis. Oi, han var med. Necro's not buyback, guys. We should just find him and kill him. Damn. It do be like that sometimes. Oh, he's about to get hella hooked. Peppa. Yeah, I have X. Ooh. Ugh. I smoke for a while. Your bottom tower is learning to accept its own inevitable. Prophet's doing fine. I am. I call him. Holy shit. At han ikke bærer på oss. Døst er litt sjukt, ass. Oh my god, Magnus.
En vill du gå till trendare? Han är topp. That's a... Han är slå på en hake. This... I mean... It happens. Forces up and it has a refresher. Hype, we can have double lands. Fan, alltså, det är bara bästa, men gud. Du min double avalanche? Oh. Free money. Okay. This way now. Vi kan plocka upp. Nej, gud, har det var always godlike. At last. Kan vi inte bara, oj. All right. Did not mean on a fucking Wind Waker. Worst. Okay. Regeneration. Steady grace. I'm a ward here. Moving. As expected. Okay. I paint my way. No, okay. Nothing wasted. I set my brush. At which is creamy. Unburden. Yes, butterfly. In backpack. Mega cringe. Ah, oh, Ursa finally doing it. No, that's not finally doing it. It's doing something, that's for sure. Okay, so long time later. I didn't mean to do that. Are they fine, likevel? Oh! Necro has spider. Holy shit! Ja, när du har tid så må du rate ett bild på mig. Just end it! Ursa. Hit the fucking towers and end it. Ja, dette her trengs å screenshotes. Vegas mot Vegas. Oh, flashed me. I want to break the butterfly. You can come. Ah, ja. Nei, altså, Mivit, command. It doesn't know, it's that I'm also gonna command everyone else. We can ping the Lincoln, but he has Moonstar. Jeg vet ikke om man går på... No, it's like no one has any racks. Hype.
Faen, har du opplevd det før, Axel? Megagrips mot megagrips? Nei, ikke egentlig. Det er sjeldent. Det skjønner jeg helt igjen. Ja, men this game is torture. Ja, om du dør, ta en rask titt på PixPlus. Rate det bildet for meg. Jeg vet ikke om det der er vanlig eller ikke. Kombo. We're almost there. Awfully. Your turn to ban. Five seconds remain. Jeg synes at jeg lovlet det der, og ble takk. Yeah, I only played 2 heroes. Jævla, det er irriterende insekt som flyr foran skjermen. Had life. Det er refleksjonen din i skjermen. Nyx! Ah, faen, det... Det har vært Nyx hele tiden. Ja. Jeg har en MKB nå, vi kan dra på. Skille av en fullscreen. Ja. Hm? Han brukte ikke buyback denne gang. På? Ja. Hidden from sight. Man, I wish they'd put Lion somewhere. Oh, I have this one. Ja, da gjør det jo 500 mer damage på. MVP 3 of 20 recent matches? That's a fucking flex. Jeg har lyst til å bare jogge inn i basen om sånn dieback. Jeg skal ikke se på den, altså. Skal ikke se på den, altså. Nei. Because this one, my friend, is about to be saved. Just try not to think of fate. What the hell? Okay, but I can go real world smiley. Are you jammed? What? I have that. Yeah. What? Kan man ikke bruke... Sykt bra med... What? Men det er 25 talent. Du får ikke lov til å bruke Global Voice Lines. Når du mister Dota Plus, selv om du har fått levelet. Altså, der er jeg ferdig. You can't be here without Spion. Oh no, jeg har lyd på Bertrand's game. Fuck my balls. Ikke å få 300 gull fra Ward. It's gonna be items soon. Guys, 59 minutter, og han er 1-0 talsmann fattigere. På Sky. Ogre support da. Det har jeg ikke alltid. Kan du sjekke klippen her?
Jag gjorde så. Den här? Ah, ja. Den var kursen var lite träg idag kanske. How the fuck is three creeps already dead? Ja, jag var tagit igenom. Ja, där har vi hela starka 0 eller sets på första wave. Mina baller. På Instacursen, inte bara på Illo. Holy shit, this is cursed. Svek. My wings dead. Wake of the dead. Yeehoo. Good luck. Wake of the dead. Hype. I mean, ta den bonus. Det gör det. Hvis de dreper dem i fight, så tar de jo sånn masse damage. Ja, så jeg tar dem i en andre øl, liksom. Ja, den gir deg jo sykt med håp. Jeg har en roll backwards da. Free heart. Det er literally en heart. Det er jo sånn fast. Vi gjør helt det samme som en heart. Det var ikke helt, men... Book of Shadows. Hvorfor fikk vi alle de shittigste? Fikk å skjønne oss, det er jo veldig bra. Ja, true. I'm just kidding. Åh, it's a line lane, I forget. Man må slow. Der ja, Pirate Hat, den er grei. 150 attack speed. Åh, fikk de X-markene, ja. X-markene, jep. Damn. So what, guys? Go get it. He's kind of freezing the wave, though. Magus with Magus. When will it end? Det som på tegnet er litt nice, da. Hvor lang range er på den Wailing Rift nå, holy fuck. Look at this. Holy shit. Nice. Åja, de kom hit, da. That's a reel, by the way. Ja, nå er den litt da. Fikk jeg ikke da. Hva varner den? Hell wave, dude! Man, I wish he didn't fight. Tatt alle nekrosene på himmelen. Bare to av dem? Ja, hvor mange får du? Det er to set. To set. Jeg trodde vi ikke tre set. Jeg tenkte du sa at den skulle ut. Jeg skulle jo gi tre set. Jeg skulle gi to sånne her Warlock Golems. I guess I'm just... Watch off the pit. Og der er vi da. Yahoo. Sjekk om pitten er der enda. AM fikk jo best item i spillet da. Nei, det er ikke så mye sier mot oss. Vi har ikke så mye, vi har ingen target. Er det curses? Nei, men ikke cursen, han ville curse noen andre, så han slår på dem. Don't worry, Skyrat's gonna like right click down this AM, guys, if you curse him. That's a TP. Nice. Det kommer 80 min item, sånn. 2-6. 2-6 items.
Här är inte bra. Det är så nära bra då. I mean, get the eggs on things and give the seer stone to things. Yeah, kan du proforma lite? Thanks. I'm just being watch over to pit. Man, I hate this lane so much. Holy shit, for my aids play. Well, I don't know. I'll check it out. Ta med tre stycken bort hit. Det fanns så svara på mig. Chris Rush. I stalk my next meal. Hey, bye back again guys. Jag vill inte köpa shard till det där. Den är sikt nice mot sanking. Bara finna wards. Och jag har map. Altså her går vi dypere, dreng. Og så løper vi med en gang. Kontakt? Ikke det, ikke det. Nice. Just get some. Jeg ser bare en shot. Ja, du ser på Albi sin. Albi, ser på meg. Støkken, hoi. Nei, opps, jeg miskrik. Wow. Wow, that's pretty long. Okay, look at my long dick. Wow. Her kommer vi to rapers på styrbordet, ja. Det er god. To rapers på bordet, ja. Any buyback hammers? Maybe wait for the Nyx, guys. Or not. Yes, I'm going. That's fine. Take this wave. Knight's procession. And he reveals Sharn as a sick rabbit. Just go for it. I got top pushing. Never mind. I can't. Get out of the bushes! I mana regen på dem. No, fuck this shit. I'm not mad. I'm not fighting. Garbage fight. Follow team. Keep refresher. Du skulle ha repair kit og en ting, eller? Nei. Skal man kjøpe det til tårn? Useful item som du brukte for å reparere tårn. Damn, that's kind of dope, though. It was pretty dope. It was also bullshit. Lads? Kanskje man må se på. Knight's procession. Så, dieback. Det var tegnet og dunder løst da, han har jo literally 9 millioner building damage. What the hell? Ah ja, det var fucking farlig skrevet. Rapier. Fikk build T1 til AM. Vi fighter ikke dette her neste etter. Rish! Let's all.
Så bare vant vi på det der. Så har jeg ikke dømt this game. I love Dota. This game was so fucking... Huh? Pain in the ass? This game is so fucking easy, oh shit. Any question marks in the whole chat? Mongo? Hvor heter han? Kømgøsler? Jeg mener du hvorfor? Hva må han gjøre da? Han piler på han gjør det. Skal ikke han hater... Eller kanskje han hater sikkert han, ikke hvis han hater svart. Skal se om det er noe han vil spille da? Og så må vi ikke... Er det fucking dogs? Potentially. Det er jo flere mine 10 kilo gult, men nå er det skort. Og sånn svensk gult. Ja, det er mye bedre å ha sånn regenerate gult som worshipper barn. Dette er i hvert fall huge space. Jeg tror det var litt lettere om vi ikke hadde hatt en moonshard. Hva står den her? Skal vi se. Ok, se her. Hvor var den? Der ja. 24 minutter i moonshard. Ta en titt på bildet til Witchdoktoren jeg sender i chatten. Er det vanlig? Jeg har jo stort sett. Det er jo liksom... Du må jo ha bake-up hvis du skal tjene den full lurt. Ja, nei, jeg bare lurer, ja. Det var litt sånn Chad-build. I hvert fall det var jo den jeg fikk fra den. Han hadde jo Shard og... Axe. Det er Chad solo-carry-build. Ja. Solo-carry gjorde han ikke, men han dealet jo dusk med damage i teamfights. Fight, Mr. Ogre. Hello. Ogre med en drøver og kommer sånn litt ukomfortabelt nærmere meg. Han bare står liksom inni meg når han først kommer hit. Jeg har ikke kjøpt eggs tidligere også, men... Hvis jeg hadde tegnet min troll, da. Ja. Tegnet var sterk. For de har jo ingen damage. Hvis han står med PKB, har de ikke damage. De kan bare gjøre ingenting. Det gamen der var halvdre. Det var? Og rein tortur. Ja. Otherwise. Nytt PKB var ikke... Takk for et postnett. Team mot game. Team mot team ikke. Det burde vært 30 min. Ja. Nyx nivå 10 assassin. Ok, 59k network, en. Couldn't carry. One coil and I'm dead. Chorus wannabe. Han er jo literally da, det er det triste. Han spiller helt det samme hero sånn. Det er sykt. Det
en gang å ha Stimpfillene sin fullscreen til før jeg fjerde kan på det. Mått. Stimpfillene. Logik. Jeg håper jeg gleder seg til å se om Verstappen vinner i... Det har vært litt fett, det. De har mega episk livery nå, på Monaco. I'm healing, sorry. Fuck up the corner, always. That make a big miss. Så cringe det var så her, Weeb. Det selv? Ja. Ups, ja. Det et steg jeg ikke går forbi. Nyk særlig mot guys, så jeg skal ikke lyve. Det er på noen sandlag i hvert fall. Drama here, is it? Yeah, I'm not going back to that. That's kind of cringe. I saw my next meal. Your son sent. I remember the first day. Suppose we defend that bottom tower. Yes, dire structures are fortified. Feel my radiant head. Structures are fortified. Bottom tower being attacked. Devil by day, demon by night. Oi, that's a big man I didn't see. Oh, that's good. My bad, Mr. Sniper. Maybe Clock isn't banned in this game. Wait. Ogre Pings need 600 gold for PDOS. Which build is he going? Hmm. Is it the... Might the Octarine, maybe? Han har ikke queued opp Octarine, men jeg mistenker at... Kanskje ser en liten Pidas Octarine i den gangen her? Jeg må faktisk ta en liten titt der. Jeg må browse guides. Gi meg den der da, altså. Åh, jeg klarte ikke å drepe han. Hvorfor er det en ward? Det har jeg hørt ikke. Hvorfor er det så low game, plutselig? Det var en huge bomba combo. Fann, det var mye teamfett. Det var så lot of damage. Vent. I'll never get to do this quest. I'll never buy eggs. Just buy the eggs. This is true. I thought they...
Witch Doctor about to solo bolo 1v69 carry epic game. Or just die. Or just die. Medusa's looking nice and fat. Oh, det är han så. Oj, en rasund. Ooh, I don't like this. Okay. That's a snipe. Wait. Are they going to shoot for warts? Hvordan er du der allerede? Hacker du? Ja, det er speedhack. Little in and out of the fight, pop this bitch as hurt. Fuck, jævlig bra settings. Holy shit, det er så lille settings. Veldig overhånd. Ja, det støyter. Sånn greier. De! Er ikke så mye straight for straight, tror jeg. Det er en halv. Pretty good, I would say. Helt greit. Helt greit, ja. Helt... Oppe mengde strength. Okay, so I'm gonna get 70 HP per level. I need to get at least 100. Shut the fuck up! I think I'm... fine? Yeah, we're fine. Is that doubled? Oops. I'm gonna pick him up. Mid-tar taking damage. Darkly now. Det var tross alt gratis. A fucking bad fight. What did I miss? Okay, now there's a glow. No, I saw him. Mm-hmm.
think that's what it is. And you have brass ornaments, dragon, bear, like in region. Yeah. On the hunt. Well, I'm fucked. I'm dead, yeah. Actually. I fuck up code. I slow file code. Generous. It's okay. Oops. The beast stalks. Har de faktisk generation? Faen, det har foregått. Comes the nocturne one. Det her, han må beskjent. Ok, åja. Oh my god, that's a fucking strat! Dude, hvem er som kjøper Warden for pengene? What? Oh my god, mega gamer move. Sniperen bare kjøpte alle sammen og droppet ned i basen. Og så sa han bare, I buy sentries. Just den. Han har brukt spinn, han har brukt spinn. Nå må jeg koste. Jeg så min neste meal. Ha, dritt det. Hei. No dive, no dive. Witch, bro. No, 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 no. Klarer du å ta hele? Oh my god. Oh, that works. Ja, ja. Som er fint. Han må ha forbi her. Det er klart, jeg var ikke hardt kjempen. Nå er det litt sånn en kultur her, ass. Hva er det du har på sniperen her, da? Ser ut som alt som sted. Manta. Nå går det wave, egentlig. Her, det kommer redd opp først. Ok, ja, men jeg tror jeg har litt opp. Ja, ok. Det kommer redd opp først, ja. This is fine. I am aware. Det ser litt opp langt, holder vi. Hopp tårn ikke ryker av, så kommer jeg bare en... Hva er det han, ja? Altså, oi, ha, oi. Made him spin, no spin. Jesus. Wow. Ok, SF er der nå. Jeg dropp. Jeg venter på et skript til. Ja, jeg er fortsatt død, så... Jeg venter. Kom. Get a punishing machine. Gimme, gimme, baby.
destroyed their middle tower. Oh, going all the way here. Cool, cool. Han kan bara koila va? Ja, det gör jag. Covers. Oof. Here. Oh. Okay, go. Jesse, drug egg landing. Hello. I'll take it. Odd, we're stepping up on high ground now, boys. Det där brukar gick det att se. Nej, det är lite fort. Klarar jag. Ta dem här. Ta en ny pack. P-word. Could you stop? Sucking my cock hole? Bästa är P-word. Vet du, pucken mitt i solo kill, så klart han skiller fair shit level 2 utom 6. Åh, oh, fan det. Han witcher för det. Phoenix och sånt. Vi stackar i klien, tjus. Mr. Lion, han var ju like... Nix, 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 nix! Okej. Nix my balls. Jag vill att topp ska börja drappa dem här. Okej. Varför ska han skriva silence här? Jag just want XP, man. Hard of occurrence, vad chill. Ska jag koila här? Damn! Man har sagt chill, det betyder att du ska vänta alltså till jag fick curry. Ja. Ja. Jag bara chillade nu. Och så gick hon in i mig faktiskt. Anti-juking då. I'm gonna go try to rat, for fun. Maybe I can't, for Nexus. Dragon coming, by the way. Are you dead? Backdoor protection. I'm alive, I'm good, I'm good. Okay, ikke det, ikke det, ikke det. Oh my god. Jeg har vision, huh? Let's wait next time, and so we are both full HP. Jeg ventet at de gikk inn på meg. Jeg lover, bro. Nå skal vi banke en drøk her. Han har fått alt for mye kult. Jeg vet ikke hvorfor jeg brukte Lion Bruce MT for å rotate det opp. Oi! Fy faen, den nyksen her har Dagon antageligvis 5 at this point. No, because it's on the enemy team, smiley face. Og han evil også, eller er det noen som evil? La ta en titt. No, not nix. Jeg tar, guys. Han har ikke hatt råd, tror jeg. Han har bare Dagon 5, ja. Arcane Boots og Bottle. Damn, det er chad. Det er split chad. Det er ingen som har tatt gullsteinen på laget vårt, av en eller annen grunn. Og jeg vet kanskje fordi de ikke trenger den. Any tower takers? Har du hook? Yeah. Can we... Maybe we just kill Willow? Hmm.
kill this guy? Yeah. Yeah. Okay. Okay, hacker. Okay. Tip is fucking lying players, so shit. Oh, he wants to stack. A long stack is okay. Okay. Kill him. That's a smoke. Yeah, Ego Altar or average. Yeah, of course, for rotation. Oh, bro. I have a second turn. I can highway to mid right now. Who is? Fucking. Who is below Unrex? Ignored again, unfriend zoned. I am. Go smoke mid the. Albert. Albert. Oh. Albert. Kill Yogurt out. I found the door. Don't go in there. Or kill this guy, go, go. Discord? Nå har jeg ikke tatt opp stemmen din, Erika. Nå ønsker jeg å høre meg. Og fordi den har satt på crisp noise suppression automatisk. Kan du tro det? Why is no one just ending? Please. Hvor er Raven? Lager du litt? Ja, jeg måtte bare... Just end the game. Ok, du, da tar den. End my life right now. Oh, come on. Why am I not ranked in it? Congratulations, you've reached Crusader 4 on 17 May. Poggers. Gratulerer med dagen til alle nordmenn. Wow. Sorry, hvis du ikke er hvit, så... Wow. Ja, vent, hadde jeg mikken på. Faktisk... Jeg skal ikke. Ja, da var du heldig da. Du kan feire ny kampanje hos McDonald's da. Lysglimt har arrangert arrangementen også, skal være med. Åh, men, nå med. Så klart. Vet du hvor? Robot, eller? Oi, da var det nytt. Ja, men her er det. Romsmok. Det er jo bare å ikke... Ikke prøve nye ting. Og så klarer vi. Let's go smoking, guys. Ikke prøve nye ting, det har jeg gjort i alle år. Året. Det game her var så mega syr i starten, men så bare spacet vi i en halvtime straight. Og så kommer du seg inn i gamet. Jeg har dårlig nyhet, gutta. Fy faen, jeg var akkurat da. Dylan dro. Nei! Gud. Hva skal du gjøre nå? Ingen spelser. Uten Dylan? Fy faen, det er deilig, ass. Hva med køren min? Hvorfor står køren min midt? Med daggeren min? Yikes. Night stalker. Hackers. Even though I got no XP, I'm good. I am. Jeg kjøper ør neste. What the ass? Mad? Nattes tid er min tid. Problem? Hvordan last is one of the tier top turn? You don't. Alt og fire. Problem? I can... Dude, holy shit, det er dritt.
Åh, det... Kanoniklitt. Åh! Jeg tror jeg går så close. Holy shit, han hoverer silence support. Og så bytter han til Zeus support. Han bruker helt spill på tight, hello! Og så bytter han tilbake til silence support. Actually, det fikk grief. Og picker. Nevne mer ikonisk duo, support Crusader Games, Venno og Silencer. Du, det er faktisk jævlig sjelden på Venno, noe kan han ha. Venno er sånn... Bra, faktisk. Jævlig stønn, da. Ja. Og en ministønn. Hvis du kan lyne, så er jo ikke det like krise, da har vi jo Beam i hvert fall. Og det er også 0,8 sekunder her. Ok, du... Jep, balls. Men, se på dette her da, man. Dette er egentlig som Gigabrain, fordi at siden vi har egentlig ganske mye magic damage. Men vi kommer ikke til å kjøpe BKB fordi vi har lite stunts. Planet Size Brain. Problemet er at de har en Darkseer, og han er litt sånn... Greit AIDS da. Sånn Big Eggs. Yeah. Uten Puck. Holy shit, de har AM. Puck my ass. Er det Antimage on my team, or enemy team? Shit, de bytta. Går det ikke an å fjellskifte den? Ok, ja, men det er helt perfekt. Holy shit, they're trading a lot. Guys, ping av TP-kulene, allikevel er vi bot, smellvis. Jeg lurer på om han kanskje spiller Pudge. SF no ult. Maybe he's good, I don't know what to say. Hæ? Nei, han bommer chins, enda ikke. 8-2-10. Insekter var det gatt. Fucking Antimage, dude. Why do I have to lane against Antimage? I don't want my mana stolen. That's a Swede. Try not to feed him. Yes, play safe in lane. Hello guys, I am Swede. Any Arab? Hold up. Har du ikke en egen server? For noe nærmere... Arabia? No. Nei, de som er fra der spiller på Europe. What? Folk på Jordan og sånt, det er ganske vanlig. Eller på... Jordan, Antimage. I remember. GH og Miracle og sånt spiller jo. Fucking hell. Holy shit! Arabia, Arab, Antimage on enemy team. Påse. Du, hva faen skal påse bety? I show pot. Det er jo... Påse. Pose, liksom? Nei, nei. P-O-S-E. Og det er jo påse. Ja. Okay. Gårdasj, gårdasj. Som i bare påse. Ja, ok, ja. Jeg vet ikke, er det svenske karen som du mener? Nei, jeg lurer på om det ikke var en nordmann. Han hadde skrevet med Å, ikke med svenskens versjonen, eller whatever. Svensker har jo Å. Svensker har Å. Du, jeg kan ikke noe sverig. I don't know, it's Swedish or something. I don't speak the language. Bare jeg som er... Ja, nei, men det er sånn. Norsk. Veldig dansk, kanskje jeg hadde. Egg the Lord. Ja. Lord. This is kind of monkos som jeg er da. Kamelose. Kamelose. Knights procession. Be me trying to Pelagra. Ja, du diva du, ja. Å, jeg er inne, ja. Nei, jeg er jo hele tatt det. Skal bare prøve å hoveldå.
Jeg skulle hjelpe til. We got egg. Egg my ass. Yeah, egg my ass. Da har Cask bare tre bounces i level 1. Shut the fuck up. Er dette en referanse? Get wrecked, Ralph. I've been hit with this. Refererer du til videoen? Yes. Yep. You could say I got hood. Weez! Har du ikke sett Bradley part 1, part 2 av han som blir mega jebaita? Han sier beste tipset hans er hvis paren og onkeren er gæren, og du møter henne på en strippeklubb. I love it. Åh, det var Alter Next, ja. Ja. Han og Alter Next skap i USA. Very vanlig enn man tror. Nei, man tror det, men hvordan var det å vanlige rande date folk? Du being giftest? Mmm, I like it. Her! Fang! I am under attack. Ah, kill him. Okay. Ah, I've got a soft. Cars, yo. Bury the platypus. Det er ganske chad at han skal gå på strippeklubb og få seg en dame, da. Fekker den, liksom. Eller onkelene hennes og faren hennes, da. Eller hva? Jeg tror ikke alt skjedde på strippeklubben. Jeg føler det. Altså, i mitt hodet skjedde alt det der på strippeklubben. Hun var drug addict og kleptoman. Da har du hele bakka. Samme med familien. Jeg føler at shabba-labba, dabba-jabba, liksom. Om du... Shaw mener det, homie. Jeg hater Maldik så mye damage. Det er sånn, jeg healet under Maldic Duration, og likevel healer han jo 300 milliarder damage. Så spiller jeg mot Antimage, så hverken har jeg håp eller... Oh my god, dude, flushed! Altså, ty in my book. Nå silencer jeg tangor. Man, life is good. Antallet er la dele på Band of Velvet Skins overklubben. Ransla. I am actually thinking of... I'm gonna TP. Just gonna bring back. Smog this. I want to give them massive cock when I'm back. Well, and then farm on the Marshal. Yeah. I just got so bad average. Trick to back the passive. Radiant structures are fortified. Darkly now. Ugh. Okay, of course, easy. Comes the nocturne one.
Okay. My next meal. Oh, I like them all. I got one. Oh. To battle. How are you, thanks? Good guys? Are you okay? Night's procession. Back. I remember the first day. Er det et pogger? Ja, den er ganske poggers. Kan du dodge tingene din? Det kan du. No! Jesus Christ! Vi har 3 bottom. Ja, don't have to. I might need assistance. Jeg glemmer at jeg ikke har range. Jeg er vant til å ha det T-talentet med 100-200 range, eller hva? Ja. Don't... Åh, oh, ok, jeg er slim i bruken. Jeg måtte i line to hook. Ja. End. Åh, det var close. Fy faen, det var close. Det har jeg ikke lyst til å behind enemy lines. Du vil ikke snakke chat med Axel? No. Nei, jeg er dead. Easy baiting all the spells. Men det ble fine, så det er ok. Very hype. Jeg hadde håpet at han drev og fulgte meg i bot-situasjonen, men... But Karamin kjøpte et pick-up, det er... Which one they can't find, sånn. Men faen, så er det også pick-up før 30 minutter. Og vi vinner. Dette her er uhørt. Så ærlig. I kinda wanna just... Oh, fuck it, let's just kill this bitch. Toki botai! Han fucker gøy. Yes. I have medic, check my balls. Your bottom tower is under attack. Thank you. What's going on? What's going on? What's going on? What's going on? Fikk du Calibrate da? Jeg tror jeg heter Steam igjen, hvis. Nei, ok. Jeg tror ikke den varte jo så jævlig lenge. Ja, et game igjen. Altså, han har ikke gjort så jævlig mye supporting, men han prøver. Og det setter jeg pris på. Han har bare stått i lane, og så driver han i meg tangoer. Det er liksom det eneste han driver med, men... Han er level 6, ja. Hey, Asbjørn. Kan du se på streamen? Ja. Skal du bygge den, eller? Han er vandre. Jeg bare ba han begynne å vandre, altså. Han er... Han tusker bare ro. Han er veldig lore-accurate. Kan du bruke den hatten der man tar på game på Shadowmin? Tenkte jeg gå en far opp bare. How is it that there can be 3 on me and no one on AM? Oh my god, hva er det med fan? Hvordan hadde du trygg å kjøre den? Svarte... I don't wanna have to come for that fight, dudes. Can't say that, Bertha. Can't say that, that's racist. Deepest, darkest interweb.
That's racist. You can't say that, that's illegal. Noen som har noen planer i morgen? Nei. Jeg har planer. Uten Dylan. Uhørt. Kristina mi har to barn som har bursdag på 17. mai. What? And they're not twins. Ta en måned. Nei. Jeg bare elsker å ha sex på samme. De hadde ikke sex gang, det er sånn der innskrytta. Damn. Vaksine? Det var jævlig rart at babyen har... Vaksinebarn? Jævlig rart at to barn med to års forskjell, og så har begge bursdag på 17. mai. Det er ganske rart. Nesten så det er for godt for deg, sant? Yes, child, you are actually adopted. Get wrecked, nerd. Get wrecked, nerd. Når du har pinere enn av 48 fødseler på 17. mai, så skal du ikke få lov til å ha to barn som har gjort det da. Det er for jeg har fått alle mine med før. Albert, skal vi ha barn på 17. mai, ja? Ja. Ok, bare avtale det med Herman, ikke meg. Det er greit. Ute på jula. Ja, vi kan leke sånn påskebarn. No. No, my fucking bad. Halloween-barn. Fucking... Oh my... Counterballs. I fucked that thing. Er det alltid 31. oktober? Oi, oops. Ja. Jeg tenkte at det var enten at det alltid var siste uka i oktober, eller alltid 31. Jeg vet ikke. Halloween er alltid 31. Ja. Da er det rett på barna da, da. Spøkelsesbarn? Spørsmålet er, vet du når påske er? Nei, selvfølgelig vet jeg ikke det. Det er jo litt jo... Du må følge den... Fuck you, Benna. GG. We fucking lost. Just go and fucking next. Må jeg følge standardhuskeregler. Det er alltid første søndag etter... Mars. Første fullmåned etter første vårgjeneste. Ja, selvfølgelig. Altså, hvordan kunne jeg glemme det? Ja, beklager, ass. Det er my bad. Jeg burde jo selvfølgelig ha kunnet det, uten at... Men all this was some time. This was my birthday. It is Posky. Posky? I mean, it's, the range is too small, it's one of this. Yeah, but it's only one. They put a bottle for Men det er så mega debate hver gang fuckings Luna bruker ulten sin, ass. Så blir det mørkt i to sekunder, og så tenker jeg, it's go time! Og så blir det lyst igjen med en gang. Fuck the hands. Hvor er Bølle? Hva har jeg gjort nå? Det er ikke hva du har gjort. Det er hva du tenker på å gjøre. Nei, jeg swisher. Thinker? Yeah, we are playing against the breed as well. Og så er det Big Smurf around her, så. Ja, andre sier Big Smurf. Det er game her. Vant er game med Mars. Final boss game, det her. Ja, du får håpe jeg spiller bra. Jeg kan bli convinced å spille bedre. Altså, det er Arkham back. Ja, Medusa Tinker da, så snakkes på highground. Chattes på highground. Ok, jeg håper jeg i hvert fall blir ancient. Ancient?
Nästa gång. Alltså det är helt kul. Tror du ikke? Ok. Baby, give it to me. Jeg er lengden bare grunnen her. For det er feit, du bare... Ta et jævla tål. I'll be trolling in the Killer Wish games. And he doesn't like what is coming back. Did you name the troll? Null grunn til å fighte der. Hvis man har Lotus okay. på seg, og noen counterspiller, og annen counterspiller det. Ja, du sender den tilbake igjen. Holy shit, det blir ikke skje av du. Big Silence. Ja, du skal si det at... Og Global Silence samtidig, da. Mm. Hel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 
have come for you. I want Viper pennies. Stepping up on Satavaya here. My god! I go bot! He is pushing! Exclamation mark, exclamation mark. Comes the nocturne one. Yep. I have the fair for the Mongo. Then a cool Lego. Easy dodge. I'm dead. Oj, den fick jag klona. Du får kanske... Ah, bomma på det så. Har du det sett? No. Hvordan viser lavere level? Ja, make place. Creeps er ikke der vei nå. I don't know what the fuck that is. Hackers. The fuck are you saying? Relax, too. It's night time. It's my time. Hva tenker du om... Okay, dude. Creeps kan være så tanky og deal så mye damage. Checking hackers. BKB i det gamet her, Herman. Fordi du er skrupen? BKB? DS-pose? Du er jo bit-pose. What the fuck tenker du på da? Du skal ha... Basher... Basher... Pogos... No, actually... Fuck it, let's go Basher. Get me out! Hva sa du, Herman? Are you joking? It's hard to say sometimes. Basher, so you can stun the anti-mage. Come with Pogos, and you're not gonna get reported by his... Smiley face! Oh my god, du hadde jo fortsatt gi meg tango! Hva er det du sa det? Hva er det du sa det? Han driver jo roleplay... ...support her, herfra. Ja, her tror jeg Simpson du går nå, det er roleplay. Ja, jeg bruker det. Oh my god, du... Skal jeg gå basher? Lenge til du tre. Nei, vet du faen jeg. Altså, de har jo ganske mye magic damage, da. Ja, det er bare å gå vekk med, I guess. Ok, what the fuck? Hva burde du tenkt på tidligere? Men jeg hadde jo... Jeg spurte om du synes det er bra. Fordi at jeg tenkte det var kanskje så smart. I have very low HP. Why am I always losing? I'm in danger. Malvis. Yeah, light some cards. Thy soul.
What did I handle on? Archers. Three archers here. Yeah. Here we go on this guy. Go. Kogan in, så kan man. Damn. They're redda for the storm now. Okay. The storm now, I need some good times. Så bare kogge insta, så kan jeg bare spire denne kogge. Ja, det er jo ikke noe enn det, da. Vi kan bare åpne. Jeg hadde ikke mana til begge. Ja, ja. Kompå er bært her. Åh, kan Leif du ut? Kan du do it? No, he can. He can. Haaa! XP for me, though. I'm okay, I'm abandoning this game, guys. See ya. Åh, du åker før med en gang og bært her, og så du får eksplosiv sniper over seg. Hello, I'm Idus. I'm just gonna pick it into brood lane, and I'm gonna just cry all game. Åh, poggers, it's night time. Brum, brum. I'm gonna die. Jeg fikk ikke det. Er det? 80 damage. Har Ursa sånn 17 armor? Nei, det er sånn shit. Damage på. Nei, der kom han ut av woodwork, ja. Hype. Nei, jeg har spillet som 5-4. Han har ikke noe lite, han har lite. Oi, der var han også, ja. Bompa, jeg takker. Altså... I'm done. See you later, guys! Ok, han kan sitte på en chair på Tinker level 5. Fucking attack! Jesus Christ, det driver pause mid-fight. Yikes. Det er bare speedboost, ikke sant? Ja. Nei, absolutt. Hæ? Whip you, flash. Da må han få du. Hva er det sånn, så rar her Drainlands? Ja. Dragonlands Shadowblade. Bastless. Hva er happening? Hvilke guides er det som kommer opp, folk? Maybe you guys can get him. Get the side and some. Nåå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 å
Vi står han bort och kämpar. Ja, alltså. Ja, han har på micken. Kallar han ett källsor och så säger du next time. Dude, ah, don't care. I'm not gonna harass this man. But you made a tiny mistake. You put out your better than that. You should be so greedy. Have a bit of a bot, yeah. Can have a hanging wire top. Let's go and find out. Okay, Taxi. Huh? Very nice job. Fuck. Oh my god, dude, I'll do that and run over 10 minutes. Hello, sir. I'm here to say hi. Hello. Why are you standing in Walker Bot? I'm not gonna sit in Megasauce. Come
Så gis det dobbelt ulti da. To for en salg? Ah, ok. Hvorfor fight vi ikke? Er Luna megapussy? Hallo? Han var jo piskende litt. Gikk topp, og der stod en level 6 Ruvik. Han var level 6 før meg. Vil det være så ikke du som tar den genken i blæsen? Don't worry guys, you only have two heroes need to AFK farm. Ja, dude. Could have had three. I would like to go do something. I'm not allowed to farm the lanes, I'm not allowed to take jungle camps. I want that. A lot. Good job. Okay. Kite. Start the kiting. Okay, I'll wait. No. I'll drop on. I try and get a one shot mobs. Fuck you, bitch. Ah, skal vi se hvem fikk BK-ben sin først? Hun gjorde det, ok. Oops, if I can do. Eller skal du ørse dem i Battlefury i stedet for Diff? Jeg har bare ultimate on dem, guys. Men hva gjør egentlig en Venomancer? Kan du komme bort så vi kan bare rappe? Hverken plasserer han Venom? Eller Mancer? Jeg tror jeg kunne få farme meg litt siden. Faen, hva som skjedde der? Har du sett Tyrion, Mjørn? Har du noe lær? You having a giggle? Shits and poops. Ja, hallo, dette blir for dumt. Wanna go? Yeah, I'm ready to go to Rubik da. Altså, vennen nå da. Hallo? Nå skal jeg ha robes. Hello? Ja, robe, el... Alt dette her er jo poggers på flere av folka vi har. Okay, det er jo bare at de tenker... Hva er det hun her har? Oi, Quicksilver Amulet. Det må hun ha. Det er sånn... Ja, ja. Ok, han har bestilt seg etter hva. Hva? Jeg så ikke det her doorbreakeren. Det var hørt ut av lyd, og man blir healet. Hva? Det var det jeg hadde lyst på at han skulle få. Kan han, please, ikke gjøre sånn her mot meg? Det er det meningen. Det skal funke sånn. Oi. Sad. Lone med kniv vil sende deg en melding. Den er god. We can take rush now. Vi kan ta rush nå? Å, den mister vi bare 10-2 på 13 min, den er god. Jeg må kjøpe meg hjuls først, bare mot Orkin. Og en våp. Altså, det er bare brakte jeg en Global Silence til kampen da, uten at vi faktisk har Global Silence. Det er ingen også. Altså hele laget. Jeg går på dusen, ja, ja, ja. Vi kom. Chaos Knight is gonna die! Still on your shield. Because he channeled the thing instead of burning. A curse and spider, og han trykte på mana shield. Det der ble... Nei.
see you. Yeah. Otherwise I would have chased him. I'm coming. I can spear him. Spear him later. Så jeg går hypp, så går ikke der, altså. Nei, det er jo nok ikke, altså. Vi skal... Sight of Vice. Curse on this bridge. I'm gonna go basher. I don't think so. Han er mega tanky. Ja, maybe han er bare... Du er den som har blind, da. Ja, ja, det er fair. Jeg er enig med blink, men jeg er ikke enig på å hoppe på silencer. Du har hatt Antimage. Ja, Antimage, men... Ja, du... Hvorfor må jeg det? Det er jo... Ja, jeg vet ikke. Det kan være det på backlands, da, hvis du vil drepe Antimage. Det er jo det jeg egentlig vil drepe. Ja, backlands. Det er den måten jeg vil drepe Antimage, men det er ikke sant. Oi, det er Global Silence, sånn her. Are you trolling, Mr. Viver? Er det der ekte? Jeg skjønte ikke hva som skjedde der. What the fuck, jeg penker! Det er... Let's go! Nei, jeg... Ok... Du drikk back her, Timon. Litt koser. Åh, ja. Kom, skal jeg gjøre det? Du drikk. Han var ikke en insta, da. I am coming. Ja, jeg klarer ikke å drepe den Darkseeren, for det er faen meg sikkert. Men, jeg vet ikke... Han døde ikke. Hvordan i fights her blir så mega cringe hver gang, så er det bare meg som gifter. Ok, bro. Jeg føler at du burde klare så mye mer i de fights her, enn det vi gjør. Bot. Ja, dere har liksom kommet litt til det stadiet da, hvor Magic Damage runen er ikke så veldig bra mot Anti-Mage på Viper, liksom, of course. De har jo innebygd Magic Resistance, så... Ja. Hun har gått right clickable da, to be fair, men... Ja, det var det. Ja. Da... Det er bare gif. Jeg tror når du får blink og kan bare hoppe på Witch Doctor og Insta-kill, så... Ja. Witch Doctor var vel fortsatt død i den starten av den fighten der, om jeg ikke tar helt feil. Fra... Jeg ser Invis, jeg ser Invis. Her. Og så jumpet jeg... Yakiro der, så da var det bare 3 igjen på onsdagen-laget. Det var en 3-5, og de klarte å vinne den. Ok. Ja, det er også litt cringe, så... Den femmen, det... Det er outpost som de er i. Ja. Jeg tenker det er så fett. I want to chase. Oh, what? Alle sa han. Oh my god. Is this the real match? That guy is pretty good at those. Not to be out. Yeah. I'm running out of time. I'm in. Yeah, we're in. Oh, it's night, of course. Wait. Please give me vision. Hey, hold on. Hva er det til å hente? Du er så selve meg! Hvorfor griefer du?
Svar på dem. Okej. Okay. Oh, you do know your bottom tower is being attacked, right? Jag vill leda. Kul. Dra själv. Den ska aldrig någon själv säkert. Bla. Any Rex guys? Jesus. Det är så här ju Vayman tänker att fight. Ingen, wow, snart ska det hjärta till en moment. Ja. Du har hört dig av ork. Nice. Ja, det är bra. En sönar eller? Han fick orks. Han dör inte. Oh shit, så mye de her tåler plutselig. Vi er jo blitt en kjell. Hva er det sånn? Ok. Og han har eggs. Shit, I'm out, fuck! Kanskje vi må teffe Vikra? Switcheroo! Ah, switcheroo var litt bunk, guys. Come on, boys, take this bad boy. Yes, damage. I'm doing Basher now, and ironically. I'm going to buy Basher, ironically. Shit, ass. But now. I'm running out of time. Huh? Yeah, blink up away now. Okay. Yes. Oh, I'm sorry, sir. It's on my thing. Oh, oh. My ducks here. Oh, you did that. It's some cringe. Where you went to the rest. Ah, map X. I saw it. Okay. Easy force. For the weak guys, we'll hack a little bit. Yeah. Make it up. That's relieving. Out top, man. Oh, hello. There's an anti-mage behind us. Oh, no, it's not for sure. Man, hold on. It was silence. Det er en Salmsus som kontroller meg. Åh, oh, oh, dude. Salmsus kontrollerer meg. Salmsus kontrollerer meg. Jeg har sykt bra carry matchups senere når du får items. Det er sånn her, no way vi kan ta på hvis du får items. Er dagger på courier? Jeg føler at den Globo Silencen litt sånn... Jeg kjøper det så bare, så vi har litt mer. Aldri er der når vi trenger den, ass. Jeg tror ikke jeg trenger backup, ja. Men kanskje det bare er meg? Jeg var i Manta. Kanskje jeg skal gå Manta, ja. Jeg tror ikke True is a rat. Fuck. This man is gonna rat. Jo, det er True, så jeg tror han kaller på. Åh, jeg brukte en annen valg, selvsagt. Det var ikke lurt. Ja. Det gikk fint. Don't mind me, just revealing a couple of orbs. Han smoker, han smoker, han smoker. They smoked here, guys. Alright, nice bait. This man is creating tons of space. Oh shit, it's going in. I need more DPS. Okay. Jeg har litt lyst på Timeless Relic, men det må jo være... Wait, er ikke Silence tilsvarende som debuff? Silence, ja. Ja, så den funker med Global Silencer. Global Silence. Men han går jo bra virkelig ikke helt. Det er gang i Rosh, guys. Holy shit, det er bildet til Silencer. Det er så kvinnt, ass. Nei, det her er jo... Ja, vi har... Dude, vi har Venomancer, og... Why is no one taking it? En av dere. Ja.
Oh, if I get where I'm going for this pick. No, don't push them. No, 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 no. I can team cross. If I get. I'm dead, yeah. Oh my god. Holy shit, I didn't die. They can emote. What in the? I got that freaking heck. Woo! Sånn I helvete døde jeg her. Yep, fuck. Buy back, am I right, guys? Basher. Hva det som skjer med den bruten jeg gikk med? Jeg møtte sin overmann. Karl med laser. Laserpeken bare... Are you gonna die here? Ja. Og så en walker som springer rundt med ørn. Hele gamet, for han stod bot, literally, og så på tårnet I fem min. It's like a good old mid and walker transitioning into support. Ja, han level 12. Han bad. Holy shit, for en fucking fight omega. Oh shit. Level 12? What? Nei, men han griefer jeg mye worst. Og Ursa gikk best grid I item build han kunne gå. Naturligvis, han var brutt, så... Men jeg tror Invoker spilte riktig I starten, han, eller han burde jo genka sånn, men han trengte å ta tårn. Men Ursa kan ikke... Oi, hjelp på Nex! Oh god. Oh god. Ravage. Det gikk akkurat da. Ja, et vibe check på, eller oppdatering på Silence build, altså Double Oblivion Staff, Dragonlance, Shadowblade, Witchblade. Oppe. Shadowblade is broken, guys. Det må jo være lov. Ja, der lever de. Hvordan pinger jeg talent da? Trykk på U, og så får du opp det trøya. I've rebound U. Den, det gett fuck. Hvis du holder inn alt mens du muser over det. Ah, så holder den så her. Fy faen, med du snabler carry, holy shit. Altså... They have sentry here, can you? Comes the nocturne one. I mean, jeg litt fristet til å bare gå inn, ass. Og bare bruke ult for vision akkurat, ass. Nå... 30 sekunder, ass. Nå har jeg actually just do it. Dagga. Hihi, easy. Yeah, I'm not at base, I'm not greedy. Maybe they are greedy and them, well, that could be. Det kan jeg rett og slett ikke bestemme, ok. What the fuck? Oh, jeg så store mekaniske blazer. Du kan ikke mobbe han når han DS'er. Åja, han ikke DS'er. Insurgency! Njaaah! Pick up HP. Into the ulti. Run away. Into the Viper kill. No, I can't kill Viper. Missy Midrammer. Maybe I can kill Viper if I'm... I'm not allowed to blink. Shit.
Nice! Ellie will cast an enchantment spell which paints the effect in the silence of battle again. Nice! Tänkte vi var någon viktig till att play. Ja, jag prövade bara distrahera dem länge till att någon kan spåna, men det är ingen som har... Jag går till vårt då. Nå... Supertent. Bara MMR-en. Det är faktiskt väldigt spänt på. Ja. Kom väg du. Gud, det är ju fort. Nu sitter du och kämmer. Run! Alltså, new pick. Wow. Ha. Gå väg du. Holy shit. 6-5-8. Damn. Det är en rank 2-7, kanske? This guy game. Jag tar 2-7 cirka. Recalibrate du också? Nej. 130 över piken. Jag vet inte för recalibrate för själv, så jag kan hamna i legend där. Holy shit, Bertha, men du har ju vunnit ett games då, för att säga det sånt. Jesus. Ja, vi gick ju roligt 9-1 i calibration. Ja, så hade du vunnit 2 games rätt för det. Du gick 3 till och med. Vad blev med Madden, sa du? 6-5-80. Damn. Kanske jag blir real calibrate också. Yeah, I'm pretty much there myself. Det är lite nice att jag har lagt det sånt du kan välja när du kan göra det. För det är när du kan göra det. Du är ju säkert mycket bättre än... Ja, det må. Du calibrate ju med en gång du kunde. Ja. Du är mycket bättre nå än då. Det vet vi ikke noe. Ja, ah, ok. I don't know. Du er jo fyrt. Da prøver du å si at du var helt utrolig dårlig. Ja, det er litt sånn... Det er litt sånn mod det, ass. Du har liksom... Bånda bøtta, da. Nå er du bare... Så sugde du den. Sånn er det noen som har puttet litt vann i bøtta, da, for å si det sånn. Men hvorfor har Silencer, Dragonlance, Shadowblade, Arcane Boots, Blitzknuckles... Basilus. Er ikke dette færre items enn det han hadde på et tidspunkt? Nei, hva? Det er ikke items han slutter med. Det er det. Det er... Han har blitt det fineste der for sånn. Orchid, Dragonlance, Shadowblade, Witchblade. Ja, yeah, Witchblade's really good. Ja, det er Witchblade er sykt bra. Yeah. Core Sinister er det mest. Men han spiller POS 5 Sinister. Jeg burde egentlig kjøpe... POS 4. Haglig. Men... Så det var en rolig Dragonlance med Shadowblade med Witchblade for the big burst. Se her, Oksim, er ikke du best i test, liksom? Hva er det jeg skal se på? Ok, shit, fuck. Det er et eksempel. Go next. Men se her da. Aksel gjør det. Det gamet er ikke helt garbage. Hva mener du? Det er første gang jeg spiller Bristleback, basically. Yeah, and you're blading against Immortal. Okay, and? Solo. And you get cash. Yeah. The next TI winner. Oh, don't look at the rank. Oh, it says Crusader 4, but I'm actually Crusader 3. I just deranked again. Oh, man. Jeg har så lyst til å bare kunne whip ut Bristleback og forstå hvordan den funker, men... wow! Ok, Silencer Steel er 70 int, da. Men, ja. Er du ferdig? Skal du ikke prøve å kjøre ny hjemmeren din? I'm so freaking... sliten, du. Ja, da må du spille best. Jepp! Hva om vi tar et lite avsluttende game med Clash Pattern? De tre siste games har jeg spilt jævlig bra. Yes! Har du spilt så dårlig? Jeg følte jeg spilte ganske bra i starten i dag, men jeg har jo spilt fra klokka 2 til nå nesten, med bare en spisepause. Ja, da blir det fra 2 til nå i morgen også.
Nej, men imorgon ska vi gå tåg i Minecraft. Jag ska hosta tåg i RuneScape, nu ska vi. Hype, ender vi i sån PvP-område och så bara tre plan sammen? Ja. Ja. Är det Clash Gamers? Ja. Yeah. Are you in or are you... Confederate flag är frivillig men uppfordrad. Israel. Ja. Blir jag based? Not cringe, extremely based. Inne mot bots, Asper. I'm enjoying it. I need to spectate the... this game live immediately. Oh, wait. The guys I wanna play with are... Spiriky Park, you have heard länge. Nej. Fan, jag har inte spelat Parkour på så länge, det somnar lite. I don't play this game alone. Jag är mycket det mest när du spelar solo. Jag vet inte om du vinner vart solo game jag har sett. Ja, det är väl... Åh, dude. Versatility-grejen har gått ut lite. Vet du inte egentligen mycket mer när du spelar utan oss? Jo, jag är mycket bättre winner rate utan dig. Kör oss. Tryck sig på det. Kör oss. Jag har inte tappat en solo game på 2 år. Du uttalte tatt feil, bare det. Det er ikke noe gøy. Altså, det er jo ikke noe lettest å tape hvert eneste game jeg tar da, fordi jeg spiller med dere heller. Altså, enten så klarer dere å carry, eller så taper vi. You held your own. Last game. Var det best back game? Yeah. Jeg trenger Torrent Guide for å lære meg. Du også. Man, Torrent Guides. So based. Sammenlignet med Bertrand Guides. Yeah. Lagde Rubik Guide? Bertrand lagde jo mega episk Rubik Guide. Lagde Rubik Guide da, så skulle du lære seg Rubik. Ja, jeg bruker den fortsatt, ja. Slightly outdated, that's fine. Yeah, that is true. Nå er jo talents er annerledes, det er det største forskjellet. Items er vel egentlig for det meste det samme, tror jeg. Ja. Double Cricket Match History has 4 very cursed games. Shadow Demon Game of Doom. Holy shit, åh, jeg spilte Vengeful! Det var det under en halvtime. Det gamet føltes som var det i 2 timer, ass. Kjære, ass, holy shit. Jeg følte vi fengla i jungle den så lenge. Åh, ja, du, vi lagde jo space. Det er bare en sånn. Support meg selv. Du er inne, eller Herman? Ja. Holy shit. Jeg var god support for den jungle, da. Ja, når du ser supports av dine smoker, og så er det ikke faktisk for å gjøre noe, det er for å bare gå AFK igjen i mitt jungle. Vi currier ut nå, da. Og så baitet vi sånn 5 TP'er, alle sammen kommer for å drepe oss. Karen, det må nok gammel spille Thea Seyfried nå. Det jeg ser på som en... Monaco Gambit, så han spiller Thea Seyfried. Så det man gjør, ultraplay, er at du tar og bare kjøper alle wards, sånn midgame, og så smoker du, og så går du bare og blokker alle camps de har. Så er du ferdig. Er det han Dream? Er det den nye Karen, kanskje? Thea Seyfried? Nei, baby, men actually... Nei, det er svært. Det var jo ganske sterk, eller? Men jeg har lyst på is. Er bensinstasjoner åpne på 7. mai? Ja. Hype. Thea virker veldig sterk. Ja, han går jo liksom Yasha og sånt, så han skal jo gå carry items. He's owning, han er 6-0. Hvem har vi spillet mot? Lane med Prono. Nei, det er Pug. Oh
Lägg med promo, ja. Mine virker jo ganske bra, altså, eller det høres litt bra ut, for du har jo sykt sterk lane og gir hele min damage. Ja, jeg lurer på den der uten bottle da. Nå er det mana issues. Ja, ikke mer enn noen vanlig carry. Du bruker jo bare en spill. Det er bare når du er mid, så pusher du lane hele tiden og farmer camps og sånn, da trenger du mye mer mana. Vi ser som, ja, ja, det er sant. Jeg tenkte hvis du, det er en dual lane mot en dual lane, vil du også bruke en del mana? Ja, men du bruker ikke noe mer mana enn average carry, det er jo 100 mana koster en spill du bruker. Herman, du sier noe der. Har du tenkt på at navnet ditt er Scoobs.deppisscoobs? For du får den clown-token derpå. Så klart. Is this intentional? All according to plan. Yeah. Oh, I got a witch doctor and brisk back. Wow. Damn, that's pretty good. Monka Kong. Oh my god, hoodwink. Let's go. In silence. I got hoodwinked. Where is purity? Where is the silence? Custom Euro Clash. Oh no. It is Albrecht-tid. Yes. Jeg har jo sykt mye greier, men noen kan vi ikke ha. Traps er jo så sykt bra. Karen din gir deg masse vision, er litt sykt. For Rosh, sykt lett også. Vel, en som Karen sier at du får Rosh. Nei, jeg ser at du også er incredibly based på build picks. Hvem er det da? Det er bare Axel. Axel er bare halvveis based. Og jeg har dere bare valgt spilsa deres. Nice. Oh, silencer. Nice. Yeah, he's pretty good talent. Ikke ta hinten min da. It's going. We're gonna become dumb bitch. Kommer bli negativ boom. I fact, I'm still to that. Yeah. Lol. Haha. Dude, silence min ser ut som en lik karakter. God. Sånn skin kvalitet. Silent running. Jeg ser her og Night Magician. Vent da, Grimms 8 Charles nå. Holy shit. Hei? Grimms 8 Charles. Har du kjøpt Grimms? Doom med Grimms. Damn. Any fast clears? No. Yes. Åh, han går eggs på Thea. Det er farming speed! Hæ? Wait, I have this spell. Hmm. Yeah, my build is incredibly based, guys. Oh my god. Vinner han her, kompens? På Twins Drive? Her har man, så kastet han egentlig. I don't think you should, smålvis. Om han er smart, så venter han til jeg prøver å... Som han er big brain, så venter han med spinnen sin. Jeg vet ikke hvor smart han er. Nei, ok. My ego.
Sharding quick play. Nice name. Yes. The furious one. No! Nei, jeg vet ikke helt det. Tror det ganske greit begrenset hvor mye jeg fikk gjort ut av den knappen der. Fury Swipe så sånn, det bare en bedre static link, liksom. Hvis du har ranged, og har bare sånn kitespace for å kjøpe boots. Jeg hadde ikke råd til boots. Ah. Jeg hadde to av dem, så. What the fuck is this one? Bet on the healer guy. This is true. Big dick energy. Oh my god, that's it. Jeg krytta ikke en eneste gang forrige fight heller da. Det var litt sånn lettest da. Ha det! Ha det. Hvem var det? Synes det? Kasper? Ja. Jeg vet han om han rakk. Jeg prøvde å vite han en gang han gikk ut av botgamet sitt. Men han insta og gikk ut og logget av Steam. Han lakk. Hun har ikke picka inn Nate, by the way. Nei. Brute is very strong. Ja, jeg tror du bare vinner dette her, altså, for jeg tar det. Han biffet opp med en liten sånn, da. Åh, kom her, skal vi slå på hverandre? Oi! Stjer hverandre stats. For en overraske. Jeg er litt hypet på å se hvilken rank jeg blir. Får du ikke rank med en gang? Ja, men den må oppstartere seg. Dude, this is kind of mega cringe, not gonna lie. Wow. Zeus has a Nimbus. Så mega gamer spells. And the... Han er eggs allerede på det, bare sånn at dette er ikke klart. Just in case. Her er snedet spørt når han spiller Suspons. Her går Suspons. Don't you attract the attention of a god? Bappidupada. Fy faen, even da klarte vi det da. Tok ikke en sal og g. Du klarte det. Bertan, du har ikke lyst til å kjøpe noen items, eller Bertan? Nei, men det var du som spilte. Å my god, du kjøpte noe så sent! Ja, jeg ser det. Ja, maybe you aren't... Men det er Bertan da. This man is 20k MMR. Extremely close. Et slag til. Ja, Herman. Ja. Oi. God aften. It is us. God aften. Dreng. Høy på linken, så håper jeg kukke det. Ok, go ahead. B-b-bitch. Bet you don't dare. B-b-bitch. Pussy. Let's go. So yeah, fun fact. Hvis man flytter inn... Åh, nei, det var ikke det skjedde. Jeg er bare mega guffa. Hatt jeg. That's fun. Gud, jeg har så cringe spells. Jeg er noen brillant. Well, that's actually a gamer spell right there. This scar of hell. Okay, Bradley is going to host the subgames too. See if I'm good to do so. Captain's mode.
Jeg har så mange bokser, ass. Ja, men må finne god trusa. Den du tar på når du vet det blir action. Hva er det? Noen til en liten. Hva er det så jackpot? Var det en dreng? What? What for jackpot, man? Jeg kjørte value bet på barteren. Oh my god. Det var 500 grunn på hjertet. Han heksa meg jo bare sånn 1000 grunn. Nei, han skal queue et game solo før han... Dude! Almost died because I'm trying to clear these creeps. Oh my god, there's a gift of 5 subs, I think I can. Unlucky. Haha. There's a gift of 5 subs, I probably didn't just. There were on 20 viewers or something. Ingen vet alle syns. Ja, understandable. Skjønte ikke å sette. Nei, det var det. Han skjønte på en tre-stilling før. Fisk. Gopers. Her var det vei. Sometimes. Nå ligger vi i øynene. Bradley's dying! Nå ligger vi i det pustvanske. Dude, jeg har ikke fått glaives. Jeg har fått alle silence og spils på rotasjonen her, annet enn glaives. Fucking hype train i Bradley's pretende, det er gift og sånn. Gold der. Du er så feit. Shut your mouth. Big dick energy. Wait, spilte vi ikke nettopp med han eller noe da? Nei. Det var i Clashen kanskje? Seriøs? Jeg prøver ikke å bli rik her nå. Holy shit. Jeg tror han har råd til å betale bilånet. Fuck. 3 millioner dollar i bilånet. Han har fått sånn 20 subs eller noe. Det var sånn 5 min. Ja. Arcane Curse. Han har 1000 oppe. Hæ? Oh my god, har han skiftet? Han har et turbo. What? Fra et turbo ut så jævlig høy i toppet? Ja, han har masse armor. Han kjøpte BKB. Funka. Så må vi ha noe jackpot. Han har gått 70. Ah, ok. Han har level 2 her nå. Sånn, ok dude. Could we don't, smiley face? I'm working on my build, I don't have money to fix. Please, Mrs. P. Oh my... Dude, hvordan er hun på siste plass? Hva faen er dette her? Puh,
watch the stream and fix them on subs. Special Evan. Are you gonna fuck him? Maybe. Level 5 hype train! Silent running. Dude, I just want the fucking. I'm betting a bit of a new pattern. Good luck. Value bet of two. I know. I bet lite på SF så du kan vinna enda större bet i salbetting. Fuck. Let's go. Zeus betta 600 på det, by the way. Klar. Jeg betta 12 eller noe. Må sjekke. 27. Dude, why do people have gamer spells and then you meet me? Yeah, guys, I have multishot global silence, static. So, I want global silence, man. Tok den tilfellet noen gikk sånn mega gamer som spellcaster build. Oi, ja, det er jo. I think I'm gonna die to this thing, not gonna lie. Munka seko. Oh no. Jeg vil ha 100% på seko lifestyle. Come on, baby. Dude, I just want fucking. I just want glaives, yo. Jeg har ikke mana til å caste spillet sammen med deg. 7-11. Det koster så mye. Ok, Bradley spiller subgames, guys. There's gonna be at least 5 hackers on, I think. Mega mord, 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 mega mord, mega mord, mega mord, mega mord, mega mord, mega.
Ta pengene mine, Bertan. Kosta. Oh, the Bristleback spells with False Promise as a side dish. Yeah, this is exciting. Det är på en Bradley Love som är mer än någon sån här. Oh oh. Spooky. I'm just being gilded. Fan, han har betalt alla pengar med på det. Åh, dude. I need money. Mega mord, mega mord, mega. Åh, oh, no. Har du lov til å backup her? Ooh, that's a funny joke, sir. Holy shit. I have global silence, so I'm gonna try to click it. Yeah, I'm pretty much god, guys. That happens to all the victors. I believe. Hvor ble han Bradley mobba av spectators? Den driver å skrive sånn feeder og bad. Joit. Fett forhold. Det er litt dårlig gjort, da. Jo. De har Lion og Perch da, de har de to beste i Heroes. Let no sound escape. Dude. Yahoo. I make my move. Du har spart på Global Science, don't charge up Rick, Quinn. Så kan du ikke du kan gjøre det. Yeah. Yes. Han har ikke mye oppå. Blir du der. Yeah. I think he's just gonna kill me. Bradley's got the mold. Oh no. Altså, han har 1000 auto attack damage, bare sånn du vet det. Plus Arcane Orb. Ja. Yeah, I have 300 auto attack damage plus glaives. Wow. Jeg kan ikke ta alt med en i bets, men det er bare små bets, så jeg er helt på mål. Shadow Soul. Neither of them are better. Sikkert ikke. Det er det jeg liker å høre. Undead question mark? Yeah, undead. What the heck, you fuck? Focusing damage. Advancement! Ja, ah, Herman, jeg liker det jeg ser her. Ja, også. Må rette Bert. I'm rippin' Bert. Oi, oi, oi. Litt av drive-by med Trine først her. Må det være lov? I believe. Big life, sir. Han tar all statsa mine, gutta. Oh, shit. False promise. I used it. You used it. Åh, oh, ja. Det var faen meg close. Armor. Lifesteal. Oh no, it's this fat bastard again. False promise er så grief, men sakit damage, og så propker ikke den bristle back driten. Det er lettest, da.
Munka, Kunkult. Nå, hva er Static Storm? Du, han kan ha vært ut spillet seg for helvete. Jeg har jo ikke lyst på Ninja Gear. Men ingen av de andre er noe verdt å tenke på engang. Oh, there's hackers in his game. Prøver du å si at det er fans av selveste Bradley som hacker? Han dodger jævlig å kalle dem hackers nå. Han mener sånn... Well, the frost shield just happens to be up when I go for him. Hvis jeg hadde vært ranked sånn, nok sagt, kul han hack. Just traded away the only spell that made my build semi-viable, and got back all is what I got. I'm dead. Fine. I'm ending the stream.